President, regelverket for yrkesskadeerstatning har blitt forsøkt endret på i lang tid, over flere skiftende regjeringer, uten at det har vært mulig å komme til enighet. Partene i arbeidslivet har arbeidet med en yrkesskadereform i over 15 år, der både et offentlig utvalg har lagt frem forslag til en grunnleggende omlegging av gjeldende system, i tillegg til at departementet gjennom årene har utredet mulige alternativer. Og jeg vil understreke at det er bred enighet om at dagens system ikke er perfekt. Men grunnen til at vi er der vi er at det ikke har lykkes partene å bli enige om de nye virkemidlene som eventuelt kan avløse dagens utilstrekkeligheter. Og det er også lite som har tyttet på at man har kommet til hvert fall veldig mye nærmere noen omforent løsning som høster støtte fra partene i denne saken heller. Og den uenigheten kom tydelig fram også under høringen 31. januar i år, der ingen av høringsinstansene ga noen omforent støtte til forslagene i saken. Samtlige høringsinstanser hadde egne forslag til justeringer, eksempler på deler av forslagene de var for eller mot, eller alternative forslagstekster, og som ikke nødvendigvis var forenlige med hverandre heller. Og det illustrerer dessverre, vil jeg si, kompleksiteten i denne saken. For det er flere forhold med de forslagene som er lagt frem som reiser både viktige prinsipielle og praktiske problemstillinger. Det berører EØS-rettslige problemstillinger, for eksempel knyttet til hva slags krav det er mulig å stille fra norske myndigheter for å drive forsikringsvirksomhet i Norge, all den tid et forsikringsselskap som anledning til å drive virksomhet innenfor EU-EØS-området ellers, beror på et allmenn prinsipp om at en tillatelse i en medlemsstat gjelder for alle. Det er også utfordringer knyttet til å sørge for at man ikke gjør endringer som i praksis vil gi utenlandske selskaper et sugerør ned i innbetalinger til den norske garantiordningen fra norske bedrifter. Det er en utvikling som jeg antar at ingen ønsker, som også de som har vært oppe på talerstolen her tidligere i saken har også uttrykket at man ikke vil ha. Når det gjelder lovfestet krav om rettshjelpsforsikring for eksempel, så vil det i så fall være noe helt nytt i norsk rett. Det reiser også flere prinsipielle problemstillinger, for eksempel knyttet til om at obligatorisk rettshjelpsforsikring vil som en del av yrkesskadeforsikringen vil innebære at forsikringsforetaket vil være pliktig å dekke utgifter den forsikrede har mot foretaket. Det er vanskelig å se for seg at det skal kunne gjøres uten at det fører til et høyere premienivå og økte kostnader for norske virksomheter, noe også blant annet NHO og Virke advart mot i høringen. Så i det hele tatt så er det for mange problemstillinger med dette forslaget som ikke er løst, at vi kan stemme for det. Jeg vil gjenta at det er bred enighet om at dagens system ikke er perfekt, men det er vår oppfatning at eventuelle endringer i regelverket for yrkesskadeerstatning må bero på en større enighet mellom partene, hvis man altså i realiteten skal gjenoppta et arbeid som har pågått over 15 år, men som ikke har lykkes i å komme med noen løsning som høster enighet mellom partene. Så derfor så anbefaler vi at dette forslaget avvises i dag, ikke vedtas. Men vi ser gjerne at vi kommer i en situasjon senere hvor det er et annet utgangspunkt med en større enighet mellom partene enn det det er i dag.